Nå er jeg inne på Ishockeyforbundet. Og jeg er inne som org-ansvarlig, eller organisator. Under organisasjonen da, så har dere et punkt som heter samordna rapportering. Der får dere opp spørsmål. Der kan dere opprette nye spørsmål. Eller endre de som ligger der og sette dem passive. Da kommer de ikke opp. Det er de som ligger under aktive som er da de spørsmåla som dere kan spørre om. Her er det spørsmålteksten, hjelpetekst og eventuelt en lenke til en tekst, hjelpetekst for eksempel. Om spørsmålet er obligatorisk, og hva slags type spørsmålstype det er, altså hva skal du ha i et svar? Skal det være dato, desimal, heltall, tekst, valg fra liste eller flere valg? Og da, ut ifra det der, så kan dere legge til de spørsmålene. Nå gjør ikke jeg det, for nå er jeg i funksjon, men her kan jeg i hvert fall for eksempel gå inn på det spørsmålet. Så ser dere at har klubben en dommerkontakt i styret? Og hjelpeteksten, dette et krav, du skal legge til funksjonen i sportsadmin. Og det obligatorisk, og valg fra et liste, og så er det da svaret er det ja eller nei. Så hvis dere ønsker å ha noen sånne spørsmål ut til alle deres særgrupper, så går du inn i sportsadmin, og under samordna rapportering under organisasjon, og så oppretter du de spørsmåla der. Det må være oppretta før 1.4, for da åpner det for innerslag. Og da er det veldig greit at det kommer opp allerede. Så gå gjerne inn der alle sammen for å se, for det kan hende det ligger noen gamle spørsmål der. De som lå der i fjor, dem vil ligge der i år igjen. Dem vil ikke bli satt passive. Så enten så må du gå inn og sette dem passive, eller så vil idrettslaget få spørsmålet igjen på nytt.